hyggelig å se dere her, alle sammen. Dere er sikkert litt smånysgjerrige på hvorfor jeg inviterte dere hit. Dere skal få leke. Før vi dro hit, brukte jeg store ressurser på å konstruere et spill. Et spill hvor en av dere kommer til å drepe meg. Dere må finne morderen blant oss. Hæ? Wow! Sverre! Dette var ræva, Sverre. Da jeg hørte dere skulle bo på Mørkelyhytta, bodde en kar som kappa huet av kona si der oppe. Mine damer og herrer, velkommen til åstedet. Her inne! Det har skjedd et mord. Hva faen? Du tror ikke det er meg? Jeg elsker henne jo. Jeg jobber med barne-TV. Kom igjen, prøv da! Nei, du har ikke drept han. Nei. Nei, men dere, hun har jo ikke drept han. Da er jo bare å avlyse hele etterforskningen. Den som har drept to personer, er en av oss. Her vil du få seg. Ingen kan ha gjort det, og alle kan ha gjort det. Og så husk, ikke opp den for fremmede. Du er jo fremmed. Ja. Men jeg er lensmann.